Hei og velkommen til en rask oppsummering av de 6 V65-løpene som ble avholdt her på Bjerke i kveld. Vi starter i V65-1, hvor nummer 6 Republic var favoritt. Vidar Hop, han fant åpningen på oppløpet. Republic avslutter raskest av alle og vinner V65-1 som et førstevalg. Videre til V65-2 så hadde Frode Hamre med mye betrodde Quincy Frontline som må trave på utsiden store deler av løpet. Tar ned stallkompisen French Pride og vinner også som et førstevalg 7 Quincy Frontline. Videre så til den tredje avdelingen hvor dagens største favoritt kom ut. Til Landem Silje, hun er et stort ungestalent og viser at hun bare har gjort seg godt gjennom vinteren. Vinner helt enkelt som et klart førstevalg i V65-3. Ved 65-4 så fikk vi et nytt bekjentskap i regi Frode Hamre. Relight My Fire debuterte i hans regi, kjørte seg til tet etter hvert og vant helt enkelt i V65-4. Bare førstevalg så langt når vi kom til V65-5. T Bourbon Street er det til slutt som blir ropt opp som et tredjevalg i dette løpet. Avslutter fort sammen med Kai Johansen. Dagens største smell, den fikk vi til slutt. Tuxi Titan må trave på utsiden hele veien, men er den sterkeste for dagen, tar ned Vestpolfaksen og vinner som et sjuende valg i V65-6. Og med det så utbetaler det for 6 rett, 1542 kroner hver femmer, det er verdt 35 kroner. Håper at du fikk med deg noen kroner hjem etter denne onsdagskvelden.